Hamar postkontor i Lørenskog ble ranet i formiddag. Ranerne var maskert med motorsykkelhjelmer og truet til seg penger fra betjeningen med et håndvåpen. De forsvant fra stedet på en motorsykkel som senere ble funnet. De to mennene har kommet med en foreløpig tilståelse i avhør i dag. De blir fremstilt for varetektsfengsling i morgen.